What? Hallo internett, og velkommen til et gratisspill på Steam. Jeg fikk et spørsmål her. Are you a legal drinking age? Jeg vet ikke hva legal betyr, men yes. What the fuck? They are... Keyfam! Ja vel, play! Ok, trykk litt her da. What the fuck? Jeg vil ikke spille mer! Jeg vil ikke! Ok, ready! Jump, shift, okay. On your mark. Start. Okay, fan. Okay, jeg styrer hatten. Oh! Okay. Hopper du igjen! Oh, feil. Jeg mistet en hatt da. Nei, du igjen tok hatten min. Oh, okay. Nei! Åja, ok, jeg skjønner. Jeg ville hatt det! What the fuck? Best game ever! Best game ever! I love it! Åh, fy faen! Ok. Åh! Ja. Nailed it. Åh, fy faen. Yes, ja da. Nei! What the fuck? Nei, hatten min. Ja, nail it. Nei, faen, jeg skulle hatt den igjen. Å, faen. Å, yes, nail it. Å, nei. You unlock a new mod. Okay. Octodad. Vi prøver den her, jeg. On your mark. Start. Hva skal? Ah, okay, jeg skjønner. Åh! Nei! Jeg mistet hatten min! Joks, jeg skjønner ikke den dritt her. Faten. Skjønner ikke en dritt av et ball her! Åh, faen, jeg så ikke den der! Tok den! Tok den! Oi! Hvem vant?
Jeg fikk uavgjort. Jeg kjenner reglene, jeg kjenner reglene. Fuck jo. Ja da. Hatterekord. Hatterekord, hatterekord. Jeg har en hatterekord. Jeg har flere hatt enn det. Tapper, tapper, tapper. Tapper. Å, faen. Å, faen. Nei, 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 nei. Ok, den treffer meg ikke. Snakk om fett vanskelig. Snakk om fett vanskelig. Jeg vant. Ny hatt. Ja. Ja vel, da spiller vi inn igjen. Stack. Ok. Vent. Å nei, ikke du. Oi, faen. Aid. Hvor er kopp? Hva som skjer her nå? Hei. Hva vi skal gjøre? Forsøk en dritt. Du, hva du gjør? Ingen er bedre enn meg. Jeg er best. Åh, faen. Åh, jeg klarte det. Åh, fy faen. Fuck, jeg vil føle det, jeg vil føle det. Ja da. Nei. Ja da. Jeg feilet. Min hatt. 13-8. Jeg er ikke ferdig med det her snart. Ok, greit. Jeg skal spille en runde del. Fuck you. Ny rekord? Nei, 15. Ikke ny rekord. Oi, hæ? What the fuck?
Ok. Ja vel. Gal! Jeg liker den hatten der, jeg. What the fuck? Nei, å faen, det er Sonja. Juks. Haha. Han jukser jo. Jeg var før han. Den hatten hadde jeg! Ready. On your mark. Start. Ja da. Hva faen? Jeg hopper jo. Kødde det, det var mulig. Åh. Oh. Det er fett umulig. Åh, oh, what the fuck? Åh, oh, nailed it. Åh, oh, åh. Oh. Åh, oh, åh. Oh. Nailed it, fuck you, bitch. Nei. Nei, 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 nei. Fett umulig. Tidin. Jeg tror det her er alt for i dag. Men tusen takk for at du så på. Hvis du virkelig har lyst til å spille det spillet her, så er det link i under videoen. Så bare trykk på den, så kommer du opp på Steam, og så kan du bare laste ned. Så tusen takk for at du så på. Dette har vært et ganske spesielt spill som jeg aldri har sett før egentlig. Jeg har aldri sett noen YouTuber spilt det egentlig. Så det var det jeg mente å si. Men tusen takk for at du så på. Ha det bra.